ingen turister å se, hverken i vest eller nord. Og i sommer må Norge fylles opp av deg og meg, dersom turistnæringen skal få gjester. Det er ingen tvil om at det vil hjelpe om vi besøker norske hoteller og attraksjoner i sommer. Er dette en god nyhet for reisevirksomhetene her til lands? Vi skulle jo ønske at man kunne åpne opp for noen flere utenlandske turister, og at man kunne fått svar på det tidligere. Men vi håper jo at dette i hvert fall kan bidra til at norske turister er trygge på å dra i eget land i sommer. Statsministeren hadde dårlig nytt til de som drømmer om palmer og paraplydrinker i Syden i år. Først 20. august kan man vente at det generelle reiserådet som fraråder reiser til alle land oppheves. Det betyr at for de som har tenkt seg langt av sted, så vil vi si det kommer ikke til å gå uten at du kommer i karantene når du kommer tilbake igjen. Det skyldes jo at smittesituasjonen rundt omkring er veldig uoversiktlig, veldig vanskelig. I Danmark bruker norske turister vanligvis ca. 11 milliarder norske kroner i året. Men det kan bli deilig å være norsk i Danmark også i år, for regjeringen vil vurdere å åpne grensene mellom de nordiske landene før 15. juni. Det er smittesituasjonen i de enkelte landene og i Norge som kommer til å avgjøre om vi til slutt får det til. Men derfor så gjør vi den vurderingen nå fram mot 15. juni, og da er vi selvfølgelig avhengig av at de andre nordiske landene også åpner for nordmenn på reise. Men så er det annerledeslandet Sverige da, vår nærmeste nabo, hvor smittesituasjonen er en annen, og tiltakene har vært mindre inngripende enn i resten av Norden. Vil det å åpne grensene bety at smittespredningen i Norge kan øke? Det er deler av Sverige, store deler av Sverige, som har en ganske lik situasjon som vi har nå. Mens i Stockholm-regionen, og i økende grad kanskje også i Syd-Sverige, så er det et øket antall med smitte. Her må vi naturligvis følge utviklingen nøye i ukene som kommer fremover. For reise til andre nærliggende land, som for eksempel Tyskland, vil det altså tas en vurdering før 20. juli. Men skal man være sikker på å få reise på ferie, så er det Norge som gjelder. Og bergensteren Solberg har selvsagt en anbefaling i så måte. Personlig kan jeg anbefale Bergen som et fint feriested. Det ser ut som det kan bli plass på Fisketorget også i år, hvis ikke det blir så mange krus som legger inn.